Skrelia var det mange som hadde snakket fint om, og en dag var vi blitt tilstrekkelig nysgjerrige til at vi la søndagens familietur dit. Jeg visste knapt hvem det lå, men hadde hørt at vi måtte kjøre fra Lyngdal og i retning Oppda. Vi fant det, og vi ble veldig positivt overrasket. Dit skal vi igjen. Jeg heter Elisabeth Seland, og dette er min kanal Elsa Visits, der jeg drar rundt på Sørlandet til steder som er verdt å besøke. Sjekk videobeskrivelsen for å se på kartet hen vi dro, og få teknisk info om turen. Vi parkerte på en stor parkeringsplass, og det var ikke så mange andre biler her denne siste dagen i oktober. I horisonten så vi snaue fjelltopper. Vi fylte en flott gruset vei videre, og mannen hadde valgt joggesko fremfor tursko, som han også hadde med seg i bilen. Skiltet viste vei, høstværet var vakkert, og vi gikk gjennom en port til området. På innsida ble vi nærmest bombardert av turforslag. Men jeg hadde sett meg ut stedet med det nydelige navnet Rassveta. Den turen var ikke så lang og passet for våre to små. Jeg kjente at skrelistolen lokket, men den sparer etter våren. Det var vått på fjellet, og vi gikk litt forsiktig inn i et nydelig landskap. En benk måtte selvsagt prøvesittes, og vi fortsatte på den spesielle snaufjellstien med litt småvegetasjon rundt. Landskapet med hytter og barfjell føltes nesten litt høyfjellsaktig. Vi skulle heller ikke så langt opp før det ble enda mer åpent og med litt utsikt. Skyene var dramatiske denne dagen, og sola skinte i det våte landskapet. Vi fortsatte langs berget, og etter hvert skimta vi Farsund mellom fjellene. Mens vi gikk, nøt vi sola og fargene, og ungene ble tiltrukket en hver vannpytt, hvilket det var en del av. Så måtte vi krysse en bekk. En ruvende mast stakk opp bak et fjell, og jeg skjønte at det måtte være masta på Kallåsknipa. Dermed regnet jeg meg raskt frem til at varden jeg så til venstre for masta måtte være Homskniben. Begge er knallfine turer. Ungene fant stadig ting å utforske, og vi passerte et flott steingjerde. Så kom vi til et skilt. Her fristet skrelistolen, men med småbarn nøyde vi oss med Rassveta denne gangen. Det var så mye fint å ta bilder, og fargene var så fine. Etter hvert kom vi opp forbi sandvannet, og vi passerte noen varder. Vi kom lenger og lenger opp i terrenget, og så fjorden ut mot Farsund. Traust trasket vi videre, kikket ned mot sandvannet, og på det fjellete landskapet rundt oss, til vi kom til et slags utsiktspunkt. Vi gikk over en steinbru, og nå så vi også bekken som slinger seg vakkert fra sandvannet, og ned i Oppdefjorden. Terrenget ble litt mer skogaktig, og igjen hadde vi nydelig utsikt. Vi kom inn i en liten dal, og under fjellveggen lå det en gammel bosetning. Man ble rent nostalgisk av å tenke på livet noen har hatt her inne. Vi kom til et skilt mot utsiktspunkt, og benyttet selvfølgelig anledninger. På vei dit passerte vi noen flyttblokker som er rester fra siste istid. Etter en tur gjennom noen buskas kom vi opp til atter vakre utsikter og tok mange bilder før vi gikk ned igjen i dalen. Veien videre var ganske våt, og noen plasser rant små bekker i stien. Mannen angret litt på at han ikke hadde tatt de andre skoene. Nå så vi ned på Rassvedvannet og Bergsvannet enda lenger borte. Så passerte vi fossen som kom fra Homsvatnet. Vi passerte den over en liten trebro, og videre var det tilrettelagt for at man skulle slippe å bli våt på føttene. Men det var allerede for sent for noen av oss. Nå fikk vi en ny mulighet til å gå til skrelistolen. Vi kikket ut over Bergsvannet, gikk på en ny steinbro og så potensielle gamle inskripsjoner i fjellet. Det var litt gråere i været nå, og vi håpte å slippe regn. Vi kom forbi et hyttefelt, og ungene begynte å bli slitne. Vi passerte en søt liten vindmølle, så ned på Farsund igjen, og nærmet oss den store bekken vi måtte passere.
Den seilte ut for skrenten, som ble brattere og brattere nedover. Det skal visst være mulig å gå ned langs bekken, men vi var klare for noe mat. Vi så over mot stedet med det artige navnet Bindingsås. Etter en forsering av bekken via disse steinene som var delvis oversvømte, var det ingen som kom over tørrskodet. Hadde vi begynt her, hadde det nok ikke blitt noe runde. Men det var ikke så kaldt i lufta, så vi gikk på restaurant med våte sko. Vi ble ønsket velkommen før vi dro tilbake til parkeringsplassen. Hit vil vi gjerne dra igjen. Konklusjon. Tenk å ha et så nydelig høyfjellsaktig område like i nærheten. Her kan man gå hele året og gjerne på ski om vinteren. Det er flere merkede løyper, og Skrelistolen byr på den fineste utsikten. Dit gleder jeg meg til å dra. Skrelia anbefales. Har du vært på Skrelia? Kommenter gjerne, eller kom med tips til andre steder jeg kan dra. Likte du denne turen, vil du også kanskje like turen til Homskniven. Det er ikke så lang tur, og den byr på en fantastisk utsikt over blant annet Skrelia, Farsund og kysten utenfor. Følg med videre og abonner gjerne på kanalen min, det er helt gratis, og da får du varsler hver gang det kommer ut noe nytt. Vi ses!